Nervøse tiders konsulent, forteller og dramainstruktør er Nils Nordberg. Han er mangeårig dramaturg og regissør i NRKs radioteater. For generasjoner av nordmenn er Nils stemme nærmest blitt synonymt med noe pirrende og skummelt. Velkommen til Radioteaterets studio for mystikk og mørke gjerninger. Nils er også forfatter, oversetter og landets fremste ekspert på kriminallitteratur. Han er tidligere president i Riverton-klubben og har fått kongens fortjenstemedalje for sin innsats for norsk kriminallitteratur. Når Nils ber sine gamle skuespillervenner om å komme for å ta roller i en episode av Nervøse tider, er det ikke nei i deres munn. Forrige gang var det Anne-Marie Ottersen, og i dag er det Johannes Joner. Vær så god. En ny oppfinnelse i forbedringen av vårt skotøy er i disse dager present. Litt mye utblåsning, er ikke det? Litt grann, okay, kanskje. Ja, ja. Hvis jeg tar et lite skritt bakover. Da kan jeg gå litt på siden. Ja, det kan jeg gjøre. Vær så god. En ny oppfinnelse i forbedringen av vårt skotøy er i disse dager patentert av herr fotograf Olvik. Oppfinnelsen består i en ventilasjonssåle der er anlagt på å tilføre fotsålen frisk luft under gangen og gjøre fottøyet behagelig og bekvemt. Oppfinnelsen er av uskattelig gavn på skotøyets område. Den synes jeg var veldig bra.